På V75 og V86 dager kan man finne infotjenesten Livesenteret med mye god spillinformasjon tett mot løpstart. Livesenteret finner man ved å trykke på menyen oppe til høyre og deretter Live. Her er det også en chat-funksjon som er tilgjengelig der man kan stille spørsmål om omgangen. Hvis du finner en interessant tipsartikkel, vil du ha basen av tipsforslaget enkelt tilgjengelig i en kupong, som du også kan endre etter eget ønske. Uansett hvilket univers du er i på rikstoto.no, kan du enkelt bytte på toppen av siden